Hello. Hallo. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Isaksen stadion. Vi skal spille fyllefotball. Og for å sikre oss at dere fulle nok, så har jeg med et alkometer. Det avgjør om hvorvidt dere får spille eller ikke. Og det kommer til å avgjøre om hvorvidt dere får mål eller ikke. Dere klare? Dere kan få lov til å stille dere på rekke. Stiller dere på rekke, så skal Mats og Christian plukke lag. Og Christian starter. Vær så god. Jeg velger Vegard. Vegard? Veldig friskt valg. Politisk korrekt valg. Så tar jeg på laget, altså. Jeg har en som driver med idrett og god til å drikke. Så glem. Jan Tore, ja. Du skal være på mitt lag. Men når jeg ser det nå, så jo Vegard og Jan Tore, det er ikke laget du vil være på. Hvilken lag? Fredrik. Yes! Nei, jeg håper at du skal bli. Han med da. Thomas Aume! Morten, kom an. Ja, Morten! Kom igjen, Morten! Hei! Regelen at dere ikke får lov til å begynne å spille før laget har i gjennomsnitt 1 i promille. Ok. Hver målskårer blir testet, og hvis han har 1 eller mindre i promille, så blir målet annullert. Kjører meg opp i 3 i promille. Dere klare? Nå gjelder det å få best mulig stemning på laget, og ikke minst spille godt. Jeg ønsker dere begge. Lykke til. Kom, ass! Ja, kjører vi! Hei! Det beste laget. Backbone med Jan Tore, som vant å drikke, som glad i å drikke, som tåler det godt. Jeg har øl, jeg har rusbrus, jeg har drinka, shots. Jeg tror du kan drikke med drink, det litt hyggelig. I tillegg så har jeg en Morten som har blitt avvist på prøvespill i Vålerenga, så jeg tror jeg har det beste laget. Jeg har en som både kan idrett og god til å drikke, og det vet jeg Glenn Jensen er. Det var solklart første valg for meg. Jeg har ikke sett Stian bli på fotball, men han mestrer alt annet til perfeksjon. Så også dette røver jeg med. Dette tror jeg blir veldig bra. Nå med inn, og kan jeg få gå nå? Takk. Nei, skal det være Jan Tore som stjerner, som nærmere 40 og 50 år her, skal vi være stjerner når de har en jævla russ? Ok, gutta, nå en liten samling her, og jeg henter Norges tørsteste mann som kommer her. Han har laget sin egen spesielle drink, vær så god. Dette er bestekammeraten til Gauseth. Dette vet ikke Gauseth om. Han vår mann. Deilig! Du drikker, dere må følge hans tempo. Laget mitt trenger å bli fullere. Nå har de hentet inn beste kompisen min, som er helt ram på å drikke. Jeg trenger å kontre. Jeg har chug her. Nå har jeg hentet 30 russjenter! Kjør! Ja, men oppvant vin. Har du en kastnad på det? Nei, det var Jan-Erik Kjær som vin. Jan Tore. Jan Tore, hva faen er det farlig man heter? Motherfuckers!
Ok, hør nå. Hør nå. Vi setter deg der. Vi skal involvere deg. Du skal stå med målsøken. Vi andre skal klare resten. Han skal skåre målet. Ok? Det ser akkurat så dårlig ut som vi tryktet det kom til å gjøre. Dette er helt sjukt. Takle! Takle! Bra, Glenn! Ja, Glenn er det! Glenn er ikke bra! Erlend! Erlend, du skal med målet! Gå med mål! Han er vår poengpunkke! Ja! Ja! Hei, hei! Stille muren først, da. 0,93 på Glenn. Ikke godkjent! Hvis du skårer mål da, under 1 I promille, ikke godkjent. Over 1 I promille, den godkjent. Glenn har ikke tilstrekkelig promille. Så jeg må fylle opp sånn at han drikker mye tequila, så for neste scoring så tror han skal være der. Og da den. Jeg er så vant til å trykke ut! Fortsett! Godkjent! 1,2! Ta den da! Det Jan Tore! Yes! Jan Tore er jo et monster! Han redder jo alt! Pepira! Ja! Yes! Yes! Pause! Samle oss her! Ok, gutte! Gutta, nå det viktig. Få I oss drikke. Det vi trenger nå en liten shot på vei. Vegard, Fredrik, kjempeimponert over dere. Og jeg elsker stilen din nå, Morten. Du vår Diego Costa. Du må ikke sentre! Du skal drible og skyte! Drible! Nå vi gode! Det vi gjorde I pausa, det... Det var gøy! Bra, Stian! Herlig! Kjør! Ja! Ja! Jeg mistet stemmen, det. Så spennende det. Og da det ett minutt. Oi! Her! Ja, det ball, det ball, det ball! Ja, bra, Thomas! Oi! Ja! Ja! Vår fulleste mann! Gang igjen. 1,3. Det godkjent. Det går økvelden! Det vært fulleste mann hvis han klarte å score. Vår fulleste mann skårer! Taktisk! Coaching I verdensklasse! Ja, vi ferdig! Hei! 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 Han blører, ja! Hei! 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 Hei!